Hej allsammen. Detta är enda en del av sällskapet Autodox videoinstruktion om hur man byter bildelar. Börja med dina egna bilreparationer. Skru på undertext för du börjar se på den här videon. Tack. Verktygen du trenger för att byta. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Takk for at du så på! Skriv i kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.